changing me tonight. Ok, hva er planen vår nå? Nei, altså, jeg tapte i kort når vi spilte. Så var jeg så smart at jeg sa før vi begynte at vi skulle ha en taperpremie til den som tapte. For jeg var ganske sikker på at jeg ikke kom til å tape. Simon var jo med, så. Ja, og hvor, ja, det er greit, så da måtte du ta med. Men hvor er vi nå? Nei, altså, nå er vi på Karl Johan. Ja. Oslo, det er lørdag. Klokka er 9. Halv 9. Ja. Ja. Og hva er det vi har gjort? Du, hva var taperpremien? Hva gikk den ut på, liksom? Altså, taperpremien var at jeg skulle snakke med noen jenter, da. Altså, ja, holde en samtale. Ja, og det gikk veldig, veldig bra, og resultatet er for å se nå. Vi lager en vlogg, og så det er ingenting med det. Er det for vlogg? Ja, bare for moro. Dere må gå inn og se den vloggen. Ja, hvordan? Ja, det er på YouTube. Kan, dere har det på Instagram. Jeg regner dere på å ha det. Ja. Så, ja, du må følge. Det er sånn der, det er fridrettsgrupper, sant? Eller vi er tre stykker også. Og så skal vi lage en vlogg, og så er vi på leie nå. Eller på det. Ja. Den heter Hils Utvalgte. Ja, det. Hva du har på hans? Det er bare... Den, ja. Bor du i Oslo, eller? Nei, Lillestrøm. Lillestrøm, ja. Se her, ja. Sant? Se. Ja, det her danser jeg også. Ja, det er masse der. Var det edre der, eller? Ja. Var det edre? Fullt edre, vet du. Den må dere sette ganske mye kule. Det er litt ironisk, ja. Men... vi er... vi satser fridrett av fullt, og så det er... begge to? Ja, så vi gjør det ganske godt. Han er ganske god. Så kan jeg gjøre det, altså. Det. Så han overdriver, da. Nei, han er ganske god. Take me up, take me higher. Kjenner dere noen som driver med fridrett? Ja. Astrid Sederqvist. Ja? Ja, ja. Jeg vet ikke det, men jeg kjenner ikke, da. Siden hun er jo sammen med Philip. Ja, stemmer. Vi er fra Sandnes, ikke? Nei. Ja. Du er derfor jeg... og bor i Sandnes? Ja. Jeg har en kompis. Var du så det Bjørklangen? Jeg har en kompis som har familie der. Han er mye der. Didrik. Kvinnsland. Vi burde egentlig kjenne alle som bor i Sandnes. Nei. Er de 97 de også? Eller er de eldre? Nei, 94. 94, ja. Ja, ok da. Du var 97, og du... jeg er 99, jeg. Så han er bare litt tøy. Hæ? Nei, jeg er bare en liten gutt, da. Jeg er mindre, da, men jeg er fortsatt en liten gutt. Har du russet en sånn? Ja, neste. Neste år, da. Hva er russet, da? Har du russet en sånn? Han er ganske useriøs, så... Nei, er liksom altså, jeg er seriøs. Men, jeg tror vi må komme oss og gå over deg. Men det var veldig hyggelig at de... vil du være en del av vloggen, sant? Det var... vi er veldig takknemlige, sant? Ja, så håper jeg liker, for det kommer ut kanskje på mandag, tirsdag, så... ja, vi skal følge med. Ja, men vi må nesten ha navnene, kanskje, da. Ja. Kan jeg introdusere hva de heter? De er jo for... de er fra Lillestrøm, eller? Ja. Ja, så kan de si, ja. Det... jeg heter Victoria. Ja. Skal jeg si et eller annet? Ja, ja, det trenger ikke du. Nei, det var Victoria. Ja, og du er 97. Jeg er 97. Ja, du er... Alexandra, jeg er 94. Ja, det er veldig hyggelig å møte deg. Også Mats. Så. Jeg heter Mats. Ja, ja. Ja, det var veldig hyggelig å møte deg. I like måte. Ja. Få ha en fin av videre. Takk skal du ha det godt. Ja, Mats, hva synes du om dagen? Eller denne videoen der? Jeg synes jeg var flink. Ja, vi har jobbet ganske godt. Hva er klokka nå da? Nå er det 10:30. Ja. Og så skal man 15 kilometer. Rolig lang tur. Ja. Og... og så skal man spise en god frokost. Og så er det avreise. Ja. Tilbake til Haugesund for de fleste. Og...
Vi er fortsatt i Oslo. På Kjøli Scandic. Satser på at dette blir en bra tur. Og få oppleve litt sightseeing i Oslo. Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Ja, nå har vi vært. Hvor har vi løpt nå? Ja, litt rundt om på Bygdøy. Ja, fikk jeg. Noen fine hus. Ja. Toppe på Stordalen. Ja. Som de så litt før i videoen. Jeg hadde planen, hvis vi møter på han igjen, så skal vi skaffe sponsor. Vi trenger selvfølgelig hotell når vi skal reise, så han er en... Hotell, transport. Ja. Det tror jeg blir veldig bra. Nå skal vi fortsette opp til Frognerparken igjen. Og få løpt oss fra oss litt fra i går da. Yes. Ja. Jeg har alltid sett Morten som en liten gris. Det er typisk... Oi, der ja. Nå løper vi i Frognerparken over en sånn bro der Stine Tagen og alt det der er. Oi, han... Jeg tror han var borte i alle kjønnsorganene, så... Men... han har løpt... Han er sitt eget eventyr. Han er, ja, det, han er sitt eget eventyr, men... Når han løper fort, så... Ja, så er det... Så er det greit. Ok. Er vi ferdige for helga, Mats? Ja, han er snedet. Ja. Det er bare en busstur igjen. Ja. Simon, har noe å si, eller? Nei. Du har vært en vellykka helg. Ja. Ikke for skal det være så veldig seriøst her, altså. Jeg synes det var det litt for seriøst her. Mats, du har vært jævla useriøs, synes du? Ja, men... Du sov ingenting i natt. Simon, han... Jeg tatt for å blotte opp hotellet. Han brukte... Ja, altså, det... Sprang naken ut i gangen. Han gjorde faktisk da. Synd ikke vi har bevis på det, men... Han må ha en... Han er vittne, da. Ja. Nei, men jeg tror jeg dagens mann er Ted. Ja. Dagens mann? Ja, dagens mann. Petter Stordal. Ja, definitivt. Jeg har kontaktet han. Jeg har allerede sendt han mail om. Vi skal få se om vi får sponsor han. Ja. Da sier vi bare takk for oss, da. Ta, Mats. God natt.